Vi skal slå opp på Galaterne. We now look into the Galatians. Halleluja. Vi bare takker og priser deg, Herre. Thank you and praise you, Lord. Halleluja. Takk at vi har fått samlast her, Herre. Thank you that we have gathered here. Takk at vi har samlast I ditt navn, Herre. That we have gathered in your name. Halleluja. Det navnet som over alle andre navn, Herre. The name above all other names. Halleluja. Takk at ditt folk et spesielt folk, Herre. Thank you that your... Hans folk, et spesielt folk. Thank you that your people is, are a special people. For det følger løftet med dem. Because there comes a promise with them. Hvor to eller tre samlet. Where two or three are gathered. Der du midt iblant oss, Jesus. You are among us. Halleluja, gjennom den hellige ånd. Through the Holy Spirit. Vi takker deg, Herre. We thank you, Lord. Takk for at folket her, de heldige, Herre. Thank you that these people are lucky. Vi heldige, Herre. We are so lucky. At du bor I vårt indre. That you live in our inner being. At vi får tilhøre deg, Herre. That we get to belong to you. At uansett hva som skjer med verden. No matter what happens in the world. Så har vi en annen verden. We have a different world. Vi begynner på å bygge på et annet rike. We are building a different kingdom. Et rike som aldri skal få gå. A kingdom that will never fall. Men det alltid skal bestå. But it always will stand. Og det rike, det tåler å bli ristet, Herre. And that kingdom, it can be shaken. Det tåler trengsel. It can go through hard times. Det tåler prøvelser. It can go through challenges. Selv om det føles smertefullt. Even though it feels painful. Men det heller likevel. But it still stands. Halleluja. Jorda skal få gå. The world will fall. Men hans ord. But your, his words. Og hans rike skal evig bestå. And his kingdom will always stand. Og alle folket sa. Amen. Amen. Takk skal du ha, Lene. Vi skal slå opp på Galaterne. Now we look into the Galatians. Galaterne kapittel 3. Chapter 3. Og vi skal preke om korsets område. Overteksten korsets område. And the head title is the area of the cross. Og vi skal lese det egentlig så vers 13 og 14, Galaterne 3. Galaterne 3, 13 og 14. Men vi skal lese, vi tror vi leser fra vers 10 for å få med sammenhengen. We'll begin with verse 10. Og her står det noe fri fra lovens forbannelse, står det som overtekst her da. Så det høres bra ut. For så mange som bygger på lovgjerninger under forbannelse. For det står skrevet, forbannet hver den som ikke holder fast på alle de ord som skrevet I lovens bok, slik at han gjør dem. Altså du må holde alt hvis du, det to måter å bli frelst på, det gjennom Jesus, heller å holde alt. Så står det Guds ord. There are two ways to be saved. You either come to Jesus or you follow all the laws. Det var bare en vei. So in that case, Amen. It's just one way. Men at ingen blir rettferdiggjort for Gud ved loven klart. For den som rettferdiggjort av tro skal leve. Leve på tro på Jesus. Amen. Og det han har gjort. Men loven ikke av tro, men den sier jo det menneske som gjør Budene sier jo at den skal leve ved dem, og så da blir det, du lever ved gjerningene da, ikke ved den gjerning som Jesus gjorde. If you live only by the law, then you have to live by it, and only do what it says. Vers 13 og 14. Kristus har kjøpt oss fri fra lovens forbannelse, I det han ble en forbannelse for oss. For det står skrevet, forbannet hver den som henger på et tre, Altså, det korset. For at Abrahams velsignelse skulle komme til hedningefolkene, det vi. I Kristus Jesus, så ved troen kunne få ånden som var gitt løfte om. Amen. Det fantastiske vers. These are wonderful words. Og det spesielt vers 13. Especially verse 13. Kristus har kjøpt oss fri fra lovens forbannelse. Christ bought us free from the curse of the law. I det han ble en forbannelse for oss. At the time as he became a curse for us. For det står skrevet, forbannet hver den som henger på et tre. Because it says, cursed be those who hang by a tree. Amen. Tree. Der har du liksom, der har du hele Bibelen på en måte, I et vers der. In that verse you have in the entire Bible. Hele Bibelen, hva Bibelen handler om. All the things the Bible is about. Det handler jo om at det var en som ble forbannet. The one who was cursed. Slik at vi skulle få bli velsignet. So we could be blessed. Amen.
Så når vi taler om korsets område her, so when we speak about the areas of the cross, så vet du det at det Golgata, sant ja? We have Golgata. Korsets område det Golgata. That area around is Golgata. Og Jesus hang da på korset. And Jesus was hanging on the cross. Og det stod mye folk der, vet du. And a lot of people was surrounding rundt korset. There. Around the cross. Og da får du forskjellige vinkler på det, sant ja? We have different angles. Det går an å se på korset på forskjellige måter og vinkler. You can see the cross from many angles. Det betyr ikke at en er feil og andre er rett. It doesn't mean that one is right or one is wrong. Det betyr at det så rikt. But it means that. Amen. Du kan se Jesus framifrå. You can see Jesus from afront. Du kan se noen hang der du og så du ser tornekrona som har trykt ned I hjernen hans. You can see him with his crown of thorns. Det var ikke slike små, det var skikkelig sånne. And not small thorns, but big ones. Så var trykt ned I hjernen. And they were shoved into his head. Det velje for at det skulle være straff. And that was a punishment. For at det skulle være forbannelse. It was a curse. Så han kjente smerten og var trykt ned I mot hjernen. He could feel the pain pressed into his brain. Og det så du når han hang slik framfor deg. When he was hanging like that in front. Og du så ansiktet hans. And you could see his face. For det var garantert. Eksperten sier at det var garantert gjenklistret. Det var jankrystra, det var. They could see that his face was all sticky from blood. För han hade slått den med stocka för han kom på korset. They had beaten him with sticks. Han hade slått den här för där var lika I ögonen var jankrystra. And they beat him so much in the face that his eyes was all closed. Han var ju så plågad för han kom på korset. He was so tormented before he came to the cross. Att han kunde inte bära den där stocken. That he could not carry the beam. Det har varit lätt för Jesus att bära den visst nu har Hvis den var like fin så alle så bildet så hang på bedusa. It would have been easy for him to carry it if he looked as great as he does on the pictures. Då han greide å bære tverrstokken. When he carries the beam. Men sånn var han ikke. But he didn't han var fordervet like slått før han kom. But he was beaten before he walked up han to the cross. Han slått med stokken. Han var hånet. Han var spottet. He was mocked and Han var på vei til å komme inn under forbannelsen. He was on the way to the curse. Og det var jo for din skyld. And it was for our case. Det var du som var skyld I det. It was our fault. Og når du står på siden der, så kanskje du så også det spydet som var stukket opp I han. Those who were standing next to him may have seen the spear for var sticking into him. Det var stikket et spyd opp I han. They even stick the spear into him. For å sjekke om han var død der. To see if he was dead. Men når du ser bakom Jesus, dem som stod bakom, and the people who stood behind the cross, då får du ikke noe spesielt fint syn akkurat. Then you won't get a nice sight. For hele ryggen hans var jo opprevet. Because his whole back was torn up. Og han var piska. He was whipped. Med like lerreme. With a leather end. Med jernkuler. With iron balls. Med pika på. With spikes on. Så det var beregnet å rive opp. It was meant to tear up his flesh. Langt inn I ryggen og ta med både slinter og kjøttet. It would take much flesh with it. Og eksperten sier at de ofte på slike ting så de inn I ribbena. And experts say that people could even see into his bones. Så hardt var det. So hard was it. Og det var din skyld. And it was for our sake. Det var min skyld. For my sake. At han hang der. Han har jo kunnet påkalt. He could have called for the angels og bli fri. And become free. Men han ville ikke. But he didn't want to. For han var jo som et lam. Because he was like a lamb. Det skal vi se på etterpå. And we will read about Men that. Du forstår de forskjellige vinklene der. So all these different angles. Men fleste som sto der. But most of the people there. De forstod ikke hva som foregikk. They didn't understand what was happening. De trodde jo at Jesus hang der. They believed that he was hanging there. For å ha sitt eget skyld. Because of his own reason. For det står det I Jesaja. It says in Jesaja. De trodde at det var han som var kommet under forbannelsen. They believed that he was the one who was cursed. At det han som har gjort noe galt. That he was the one who did something wrong. Fleste folk som sto der trodde jo det. Most of the people there, they believed this. Noen av disiplene var jo der. Some of the disciples were there. Og de har jo fått hørt mye av Jesus. And they have heard much from Jesus. Men var veldig sen på å lære. But they were very slow learners. Veldig sen på å oppfatte seg Jesus. Very slow to understand. Slik som vi Like we are. Så de spekulerte litt dem også. So they were wondering for themselves. Hva som skjedde der. What happened here? Fordi at det skulle ikke komme oppenbaring om Jesus. Because there shouldn't be a revelation of Jesus. Før den hellige ånd kom. Until after the Holy Spirit came. Da skulle det komme en bølge med oppenbaring. Then a wave of
Og da kom det over hele Jerusalem. And all over Jerusalem. Så 3000 ble frelst på en dag. So 3000 would be saved in one day. 3000 fikk åpenbaring hva Jesus gjorde på Golgata. 3000 would tell about the revelations of Jesus. Bare på den første dagen der. Just on one day. Etterpå den Hellige Ånd kom. After the Holy Spirit came. Og det viktige å forstå det at når vi taler om Golgata om korset, vet du. So when we speak of Golgata and the cross. Så tenker vi på en fullt fin plass, vet du. We think about a very nice place. Vi tenker at det liksom Når vi tenker korset og Golgata. When we think about the cross. Ja, for når vi tenker sånn. When I think about it. Så kjenner jeg varme, vet du. I feel a warmth inside. Jeg kjenner varme når vi snakker om Golgata og korset. A great warmth when I talk about Golgata and the cross. For det var jo en seier der. Because this was a victory. Men du må være klar over det at Golgata var ikke noe var ikke utgangspunktet noe seiersplass. But we must understand that Golgata was not a place of victory. Det var jo en avstraffningsplass. It was a place of punishment. Og det var romerne som brukte den plassen. And it was the Romans who used this place. Og korsfeste folk. They crucified people there. Og men hvis du ser det gamle pakt I Mosebøkene. So if you see the old covenant in så ser du det også ser du også der. Then you see at de hengte opp folk. That they also hanged up people. Når folk har gjort noe helt forferdelig. And people did terrible things. Ikke bare slik som romerne straffet. Not just the way the Romans used to punish. Men hvis du har gjort noe forferdelig I samfunnet. But if you did something wrong in the society. Så fikk du da dødsdommen. Then you received the sentence of death. Og den fikk du da før. Du ble ikke spikret på et kors, men du fikk det før du var korsfestet. Han det var drept vart fikk dødsdommen før drept. They were killed before they were hanged up. Ja, for de ville ikke ha det lidelsen på korset. Because they didn't want the suffering to be on the cross. I Mosebøkene. It says so in the Old Testament. Så etterpå at de var døde. But after they died. Så hengte de opp på korset. They hanged them on the cross. For å vise forbannelsen. To show the curse. Så det at det står her da I Nytestamentet om forbannelsen. So it's written in the New Testament about the curse. Det kommer noe helt bakfra. But that comes all the way from the Old Testament. Mennesket ramlet I syndefallet. People fall in the sin. Og mennesket kom under synda. And when people came in the sin. Så Golgata ikke noe fin plass hvis du ser det sånn. So the Golgata is not a nice place if you think about it. Det en avstraffningsplass. It's a place of punishment. Så en dommens plass. A place of doom. En et nederlagens plass. A place of surrender. Har du sagt, for eksempel? And if someone had har du, said. Har du sagt når du sto der heller I den tida? If you had said when you were there, if you were there. At langer framme that further in front så skal folk bære korset som et smykke people if you said back then that people will carry the cross as a necklace då har man spekulerat om ikke du var ja then they might have wondered if you were well har du sagt at folk skal ha korset på veggene sine. If you said back then that people would have the cross on their walls. Då har man resta på huvudet. They would have shaken their heads. För det var ju känt som förbannelse. Because this was a symbol of curse. Var känt som dom. It was a judgment. Är det något att hänga på väggen? And is that something you want on your wall? Och har du sagt att det ska vara land som ska ha korset I flagget? And if you told them that the people would have the cross in their flags. Och var det kry av det? And be proud of it. Och var det stolt av korset proud som of har the cross I flagget. In their flag. Då har han spekulerat väldigt mycket. Then they would have been wondering a lot. Vad kar du är? What kind of person you are? Så du skjønner det att det vi snackar om här det är väldigt viktigt för oss som är Guds folk. What I talk about here is very important for the people of God. För det är ju det är ju här du har segern. Because this is where we find the victory. Och har du sagt åt dem att långt I framtiden? And if you told them that in the future. Att när Jesus hang där. When Jesus was hanging there. Har du sagt att I långt I framtiden? You told them that far into the future. Så ska miljoner av miljoner bära det korset I sitt hjärta. Millions and millions will carry this cross in their hearts. Har du stått där och fortalt det till dem? And I told this to them. Att korset där på Golgata. This cross here on Golgata. Det ska bäras av miljoner. It will be carried by millions. I sin hjärta. In their hearts. Då förstår du det att. Then you understand. Då förstår du det att det skedde ett vändpunkt med Golgata. Then you see there was a turning point here at Golgata. Det skedde en förändring. There was a change. Amen. Det folk har ett annat syn på Golgata idag. People have a very different opinion of Golgata today. And den gången. And then they had back then. Folk har helt annet syn på korset I dag. A different sign of the cross today. And den gången när de stod och såg det. Then the time when they were standing there looking at it. Amen. Och för oss är det ju det en
Det ja, det den største vendepunktet som finnes. To us this is the biggest turning point there ever was. Jeg vil si at Golgata. Golgata it was. Det var den største vendepunkt. The biggest turnaround in human history. At et område. Never has one area. Og en plass. And one place. Har forvandlet. Changed. Så mye ifra så et nederlag. So much from a defeat. Till en seger and into a victory som Golgata var as it was for Golgata som korset var as the cross has become halleluja det går ifrån att vara domens plats it goes from being a place of doom det frifinnelsens plats to a place of freedom det går från att vara nederlagens plats from a place of defeat till en segers plats to a place of victory det går från att vara en förbannelsens plats it goes from a place of curse till en välsignelse plats to a place of blessing det går från att vara en skammens plats it goes from being a place of shame till en genupprättelsens plats to be a place of restoration det går från att vara sjukdomens plats from a place of sickness till legedomens plats to a place of healing det går från att vara smärtens plats a place of pain Det var en balsamens plass. Into a place of good time. Du var for en forandring. What a change that is. For et område. For just one little area. For et kors som sett på som forbannelse. For just for a cross that was meant to be a curse. I dag som det mange som kors her I dag på oss også. And many people in this room has a cross with them. Og vi bærer det. And we carry Men vi må forklare over at den forvandlingen. And we must understand this change. Hva det korset kommer ifra. And where it comes from. Det kommer ifra en forbannelse. It comes from a curse. Så mennesket kom under den og syndefallet. The cursed people came to under the fall. Til å bli renset. To be cleansed. Så et kors som rent. And now it is a cross who is clean. Som en seier. And it's a victory. Så vi bærer det korset med glede. So we carry it with joy. Og det vil vi gjøre også I dag. And that is the same we do today. I denne tida som vi lever I. In this time we're living. I denne media som vi har. In this media that we have. Så vi vil bære korset. We must still carry the cross. Vi vil bære det rundt halsen. Carry it around your neck. Vi vil ha det på veggen. Put it on your wall. Vi vil ha det I flagget. Have it in our flag. Og vi har det I vårt hjerte. And have it in your heart. Halleluja. Halleluja. Det ikke media som har siste svaret. Media does not have the final Gud answer. Gud har alltid siste svaret. God has the vi final answer. Vi med et folk. We are a people. Som med på han som har siste ordet. We are on the side of him who has the last han word. Siste ordet. The last word. Og det siste ordet talt ut. And the last word has been spoken. Over korset. Over the cross. Det blir ikke noen forandring. Det blir ikke noe annet som blir talt over korset. There won't be any different things said about the cross. Nei, det blir den seieren Jesus har vunnet. It is the same victory Jesus den won. Den blir stående til alltid. It will stand forever. For evig tid. For all times. Og for evig tid skal vi være opptatt av den. And for all times we will be occupied også with it. Også når vi kommer inn I evigheten. Even in the eternity. Og vi vil vite hele tiden når vi I himmelen. And we will know all the time in heaven. Og vi har det fullkomment der. And we have it perfect there. Og vi hele tiden så går vi og tenker på. And we think about think that I and min familie and my family vi får vara här we can be here vi får leva I det här we can live here bara på grund av det som Jesus har gjort only because of what Jesus did sån vill vi tanke runt omkring evigheten and we will think about this in the eternity när vi kommer till himlen when we come to heaven må inte tro att du blir så få att du går till Jesus don't think that you can just go to Jesus och så liksom Du ska kräva lönen av dig. And demand your payout. För du ska ha lön när du kommer till himlen. Because it says you will be paid. Men tror du att du kommer att bli upptatt med den lönen? But do you think that you will care? Jesus, jag tränger inte någon lön. And you say, Jesus, I need no payment. Tack för att jag fick vara här. Thank you that I can just be here. För all evighet. In all eternity. Halleluja. Det handlar inte om lön och förtjänst. It's not about being paid. Det är oförtjänt det som han har gitt oss. It is undeserved what he has given us. Den gav vi från himlens Gud. It is a gift from the God of heaven. Till oss. And to us. Halleluja. Halleluja. Så kampen den blev utkämpad på korset. So the battle was fought on the cross. Och heldigvis så förde Jesus kampen helt fram. And Jesus led the battle all the way. För Bibeln kan beskriva det. Because the Bible describes att han kunde ha påkallat änglarna när som helst. That he could have called for the angels anytime. Och han blev också hånad för han hang där på korset. And he was mocked for because he was hanging on the cross. Varför påkallade du inte änglarna? And they said, why don't you call for the angels? You who are the son of God. Vart det kunde han gjort? And he could. Halleluja.
Det kunne han gjort. He could have done it. Men da har ikke du suttet her I dag. But then you wouldn't be here today. Du har ikke sunget lovsanger I dag. You wouldn't have been singing worship songs. Du har ikke ventet til han I dag. You wouldn't have turned to him today. Du har ikke fått hørt evangeliet I dag. You wouldn't heard the gospel today. Du har ikke vært på vei mot himmelen. You wouldn't have been on the way to heaven. Men du har vært på vei en annen plass. But you would have head to a different direction. Men takk og lov. But thank God. I Hebreerne så sa Jesus. In the Hebrews, Jesus say, med sitt eget blod, with his own blood, gikk han inn I det aller helligste. He went into the utmost sanctum. Altså innenfor sin far, med sitt blod. In front of his father, with his blood. Etterpå han død på korset. After his death. Tror du Jesus gledet seg? Do you think Jesus was looking forward to it? Etterpå han har seiret det på korset. After the victory in the cross. Har han visst det at nå skulle han innenfor faderen med sitt eget blod? Yes, he knew now I would come before the father with my blood. Og du verden kan glede seg. And I think he looked forward to it. Da kjente han at det greiden. And he thought, I did it. Han greid den kampen på Golgata kors. I won the battle on the cross. Og tenk for en glede der. Imagine the joy. Han holdt blodet sitt I sine hender. When he held this blood in his hands. Og han tenkte, nå skal jeg innenfor min far. Now I will come before my father. Jeg har greid det. I did it. Jeg har greid å frambringe blodet. I made it to pour out the blood. Som min far har krevd for menneskesynets sjel. That my father demanded in return of the people. Og tenk for den gleden han var på vei inn I det aller, aller helligste. And imagine his joy when he went into the utmost sanctum. Det har han ikke vært siden han han kom på jorda. And this has not happened since he came to the earth. Han var jo til sin far og hadde kontakt. He prayed to his father and he had the connection. And he heard all these things about the blood. When he walked on the earth. When he walked on the earth, he heard the voice of his father. And when Jesus grew up, så hørte han faderen tale til ham. He heard his father speak to him. Ditt blod skal bli redning for mange mennesker. Your blood will be salvation for many people. Og når han vokste opp og gikk rundt blant mennesker. When he grew up and he walked among the people. Det var derfor han gikk rundt blant syndere og tollere og alle folk. That is why he walked around with the sinners. For faderen snakket til ham. Because the father he spoke to him. Blodet ditt skal frelse dem. Your blood will save them. Ditt blod skal redde dem. Your blood will save them. Ditt blod skal befri dem ifra den onde. It will set them free from the evil one. Och han ska bli knyttad till evig himmel hem hos mig. And they will be connected to heaven. Halleluja. Halleluja. Ska vi slå på Jesaja 53? Där har vi något svårt, vet du. Du så har med dig bibeln. Eller kammar på väggen kanske här. Jesaja 53. Det är ju ett väldigt känt vers här. Jesaja 53. Och vi må komma lite grann in på Hvorfor Jesus måtte dø? And we get into here to see why Jesus had to die. Vi har jo vært litt inn på det. We have already visited this. Det var jo våre synder og våre overtredelser. It was because of our sins and transgressions. Og det som har med syndefall å gjøre. And the things that had to do with the fall. Så det var din skyld. So it is your fault. Det som vi leser her nå skal lese her nå. And what we read here now. Det har med at du, det var din skyld. It's about it was your fault. Jesaja 53. Vi tror bare jeg begynner for å lese for vers 1. Hvem trodde det budskapet vi hørte? Og for hvem ble Herrens arm åpenbart? For han skjøt opp som en spire for hans åsyn, som et rotskudd av tør jord. Han hadde ingen vakker skikkelse, ingen herlighet. Hadde han ikke det? Når han gikk rundt, så hadde han, var han en veldig fin skikkelse, og han hadde herlighet, men det her snakket om på korset. Her snakket han på korset. They talk about the cross, that he did not have a good look when he came there. Når vi så ham, hadde vi ingen glede I synet av ham. Han var foraktet og forkastet av mennesker. En smertens mann. Det taler om korset. They speak about the cross. Mann vel kjent med sykdom. Det på korset, han var slått med sykdom. He was hit with diseases. Det var en av forbannelsene. That was one of the curses. Det kan jeg lese om I Mosebøkene her. You can also read about this in the Old Testament. Folk skjulte sitt ansikt for ham. Hva gjorde han det? Why did he hide his face from them? For at han var helt fordervslått. Because he was beaten. Fordi at han så stygt ut. He looked so terrible. Derfor så står det. So it says.
Folk skjulte sitt ansikt för oss. Det var så galet det som såg Jesus att det var för mycket smärta. Det var för mycket pine. And the people who saw him, they were hiding their faces because there was so much pain. De måtte snuse. They had to turn around. Så hvis du tror at det var bare noe fine sånne bedusmaleri, så tar du feil. So if you think it just looks like the pictures, then it's wrong. Det var voldsomt. It was a terrible time. Folk skjulte sitt ansikt for ham. Han var foraktet. They despised him and they hid their faces. Och så kom det. Vi räknet ham för intet. And they counted him for nothing. Vi nog inte det. But we don't. Men så folka som stod runt där. But the people around him back then. De hade inte uppenbaring om vad som pågick. They didn't have the revelation of what was going on. Så han räknade han för intet. So they counted him for nothing. The things that were happening. Liksom många folk är idag också. Also as many people do these days. Han som intet. They count him for nothing. Och det har kanske vi gjort också en gång. And so may we have done at Men one point. Men idag gör vi inte det. But not today. För idag har vi fått nya ögon. Because today we have received new eyes. Vi har hjärtes upplysta ögon. Our heart has woken our eyes. Så vi ser det inte de andra ser. So we can see what others cannot. Så vi ser Golgata. We can see Golgata. Vi ser Jesus. We can see Jesus. Och när du sitter nu. And when you sit here now. Så ser du färdig Golgata. You can picture Golgata. Du ser färdig Jesus som hänger där. You can picture Jesus hanging there. Halleluja. Sannolikt. Truly. Våra. Our. Sjukdomar. Our sicknesses. Tog han på sig. He took it on himself. Och så dina sinne. Also yours. Det var våra smärta. It was our pain. Och så dina sina smärtor. Your pain. Han var. He took it. Och så kom det igen. Men vi räknade han för rammet. Slått av Gud och gjort eländig. Och så då kom det igen. Vi räknade sån människa räknade sån. Ja. We counted it the way people do. Han hang där likadant som andra som hang där. And he was hanging there just like the other ones. Andra hang där för att de har gjort så mycket galet. Other people were hanging there because they've done terrible things. Så folk började räkna sån. So people they started to count like that. Halleluja. Tack Jesus. Halleluja. Men vi räknat han som rammer slott av Gud och gjort eländig. Men han blev såret så kom det igen. Det är för att vi människor räknar sån och räknar sån och räknar sån, därför så kom det upp att igen hela världen är över våre. Vi människor och människor runt idag är ja Jesus, ta med Jesus och så vidare. De som stod där, de and people today they count. De räknar att han fick förtjänt straff. They thought that he deserved his punishment. Att han var en förbrytare. These people thought that he was a criminal. Men han blev sårad för våra överträdelser. But he was wounded for our transgressions. Han var knust för våra misgärningar. Broken for our misdeeds. Straffen blev lagt på honom. The punishment was placed on him. För att vi ska ha fred. So we could have peace. Och straffen rammade han. And the punishment it took him. Och hans sår har vi fått legedom. Through his stripes we have received healing. Här står det mycket våra. It says a lot here, ours. Men det står mycket också vi. But also we. Sånt ja. Vi har fått legedom. We have received healing. Vi får alla vill som får. All those who want will have. Och så det betyder att alla sammen så är vi skyldiga ta. It means that also that we are all guilty in this. Det skedde här. Vi vände oss var till vår väg. We turned each our separate ways. Missgärningen vi alla var skyldiga. The misdeeds we were all guilty of. La Herren på han. The Lord took on him on himself. Halleluja. Han blev vers 7. Han blev misshandlet och förnedret. He was beaten and humiliated. Likväl öppnet han inte sin mun. And yet he did not open his mouth. Vi har ju varit väldigt snart att öppna mun vår då. Det tror jag. Visst vi hängt där. I think many of us would have opened their mouth if we were hanging there ourselves. Urättfärdigt det är. And said how unfair this was. Själv om vi har varit skyldiga. Even though we were guilty. För vi kan ju säga sådana ting själv om vi är skyldiga. Because many people can say this even if they are guilty. Att vi är att det är urättfärdigt. That this is unfair. Men han var rättfärdig. But he was just. Han var misshandlet och förnedret, likväl öppnade han inte sin mun. Likt ett lamm blev han ledet bort för att slaktas. Likt en sau tyr när den ska bli klippt. Like a sheep is being brought to slaughter. Slik öppnade han inte sin mun. But he did not open his mouth.
Over trängsel, över dom blev han tagit bort. Over despair and judgment he was taken away. Halleluja. Det är fantastiskt. This is amazing. Och det är så för det viktigt att förstå det att det här är så här versa här. And we must understand that these verses. Det här kapitlet. This chapter. Det kallas för det salige bytte. It's called the heavenly trade. Alltså ett byttehandel. A trade. Jesus tog straffen. Jesus he took the punishment. Du är fri. And you were allowed to walk. Är det rart att vi vill följa Jesus? Is it hard to think that we will follow him? Är det rart att vi älskar Jesus? Is it a wonder that we love Jesus? Det är något rart. Det är något rart. And it's not strange. Att vi har styrka till att förnekta gudlighet. That we have the strength to turn away the ungodly things. När vi ser på korset. When we look at the cross. När den onde kommer. And when the evil one comes. När mörker kommer. When the darkness comes. När fristelsen kommer. And the temptation. För det är ju stark i världen. Because he is very powerful in the world. Det bästa platsen du kan se på han som hang där. And best place is to look at he who is hanging on the cross. Där kommer styrken. There you can find your strength. Det kommer inte genom det loviske. It doesn't come through the biological. Det loviske vill inte ge dig kraft att vinna över synd. That will not give you power over sin. Det är det jag talar om i Galaterna. But what says stands in the Galatians? Men i han finns det kraft. In him there is power. I han som döde för oss på korset. In the one who died for us on the cross. I han som sona för oss. He who took our punishment. Som ett skyldoffer. As a sacrifice. Det står i Galaterna där att på grund av det. It says in the Galatians that in this. Har utgjett sin ånd. He has poured out his spirit. Och vi fått den helige ande. And we received the Holy Spirit. Och i den kraften. And in that power. I den kraften kan vi följa Jesus. In that power we can follow Jesus. I den kraften kan vi säga nej till det vi ska säga nej till. In that power we can say no to the things you should. I den kraften ska vi säga ja till det som vi ska säga ja till. And say yes to the things you should say yes. I den här tiden som vi lever i idag. And in this time we now live in. Och för Jesus kommer igen. Before Jesus comes back. Ja, det blir mycket brytningar. There will be many struggles. Men Gud vill vara nära. But Jesus, he will be close. Han vill vara nära sitt folk. He will be close to his people. Och han är nära sitt folk på grund av försoningen. And close to his people because of the reunion. Inte för att du är så flink. Not because you are so clever. Men för att Jesus var så flink. But because he was clever. För försoningen skedde inte på grund av vår flinkhet. Because the reunion did not happen because of our cleverness. Det skedde inte på grund av våra prestationer. Or our prestations. Men det skedde på grund av Jesus presterade. But because of what Jesus did. Det är det som gör det att inte längre avstånd. That means that no longer a distance. Det är det som gör det att Gud är nära här idag. It means that God is close to us now today. Och att han är nära kvar dag. And close to us every day. Enten du føler det eller ikke. If you feel it or not. Så det er ikke slik at hvis det var en dag du snublet. So if one day if you stumble. Eller en djevel tar et krokfot på deg. Or the devil he puts his foot in front of you. Så er det ikke sånn så at han stikker av, skjønner du. And it's not like he runs away. For han er nede eller ikke på grunn av det du gjort. And he's down there but not because of what you did. Han er der på grunn av det han har gjort. But because of what he did. Så selv om du skjemmes av det fæle du har gjort. So even if you are ashamed of the things you have done. Så er ikke nærmere langt bort av det som du gjør. So he's not further away or closer because of that. Han er nærmere på grunn av det han har gjort. He's close because of the things he did. Han er der på grunn av Jesu blod. But because of the blood of Jesus. Det er derfor han kan være attmed det. So he can stand next to you. Selv om du ramler i synd. Even if you fall into sin. Så stikker ikke han av. He won't run away. Men han er der. But he is still there. Men det betyder inte det att han godkänner det. But that doesn't mean he accepts you. Men han står där för att hjälpa dig. But he's there to help you. För han har tillvägabragt befrielse för dig. Because he has brought freedom to you. Så att du kan bli löst. So you can be free. Det för vet vi det att nu vi gjort fel. So when we have done mistakes. Och ramla. And we have fallen. Så kan det komma väldigt med fördömelse. There can be a lot of judgment. Men den fördömelse kommer inte från Gud. But it doesn't come from God. Själv om du har ramlat. Even if you fall. För han står där. Because he stands there. Och han vill hjälpa dig. And he wants to help you. Han vill stå där så länge som kan. Han vill vara till stede så länge som kan. And he will be present there as long as he can. Och hvis du påkallar hans namn. If you call out his name. Så kommer han inte och dömer dig. Then he won't come to judge you. Men att sätta dig fri. But to set you free. Amen. Det är sån Gud vi har. That is the way, the kind of God we have. För många år sedan så hade vi mycket av den förkynnelsen. Many years ago we had a lot of this preaching. Du huskar gott att visst vi gör något galet. That if we do something wrong. Och gjorde en helig sorg. And we cause heartache for the Holy Spirit. Det finns det att du kan göra den helig sorg. And you can give him a heartache.
Men han stikker ikke av som en fæging. But he won't run away from you like a coward. Hvis du ramler, if you fall, og hvis Gud skal stikke av, and if God then runs away, da du ferdig for evig tid. Then you are done forever. Hvem skal da overbevise deg om synd? Who will then convince you about sin? Hvem skal da veile deg ut av det? Who will then get you out of it? Hvis han sånn at han stakk av når du gjorde en feil? If he just runs away when you do a mistake. Da har vi ikke sjans. Then we have no chance. Derfor så stikker han ikke av. For han er til stede. Because he doesn't run away. Ja, men det han har gjort. Because of what he has done. Ikke din fortjeneste. It's not what you deserve. Han er det på grunn av blodet. But because of the blood. Så hvis en ramler bort I forfallet til synd. So if someone falls into a terrible sin. Og du kan jo tenke deg forskjellige sånne synder da. And you can imagine many kinds of sins. Men du skjønner det at Jesus stikker ikke av. But Jesus, he doesn't run away. Ja, han har sorg. He has a heartache. Ja, han kan bli bedrøvet. And he can become sad. Og han forstår det at du har gjort feil. And he understands that you have done wrong. Men han kjemper for livet ditt. But he will fight for your life. Han har betalt prisen for livet ditt. He paid the price for your life. Så hvis du glir ut da. So if you fall out. Så går glipp av et menneske. And then you lose a person. Så han har betalt så dyrt for. That he paid such a high price for. Derfor vil han være og kjempe. But he will stay and fight. Han vil kjempe for ditt liv. And fight for your life. Det ikke sikkert at han har behag I livet ditt. Maybe he doesn't have pleasure in Men your life. Men han den rette mannen til å føre deg ut av det trøblet. But he is the right one to get you out. Og inn I lyset. And into the light. For å leve sammen med han. And live with him. Og så det han som løser bånd og lenker og setter fanget fri. He is the one who removes chains and sets people free. Det var det Jesus gikk rundt og proklamerte. Jesus went around and he proclaimed. Før han døde på korset. Even before he died. Halleluja. Amen. Så proklamerte han det. He proclaimed. At han hadde død på korset. That he had already died on the cross. Halleluja. Skal vi slå på Lukas, kapittel 22? Og vi holder på å snakke om korsets område. And we are now talking about the areas around the cross. Og vi skal lese et meget interessant vers der. We read an interesting verse. Og det står I kapittel 22. Chapter 22. Og vers 44. To 44. Halleluja. Og da vi inn på Getsemane. Now we come to Getsemane. Ta vers 43 da. Og 44. Da visste en engel seg for ham. Og så tar jeg Getsemane før korset. An angel showed himself to him in Getsemane. Fra himmelen. From heaven. Og styrket ham. And it strengthened him. Åh, det var så tungt, vet du. And it was a hard time for him. Og fordi han var I dyp angst. Because he was had deep anxiety. Det ikke den Jesus som vi liksom kjente når han gikk omkring. And that's not the same Jesus we saw when he was walking around. Da begynte forbannelsen. Han begynte å kjenne forbannelsen. This was the time he started to feel the curse. Begynte å kjenne det som skulle komme imot ham. Started to feel the things that were coming. Bad han enda mer inntrengende. Kan du se for deg den kampen der? Then he prayed even more intense. Da ble svetten hans som store blodstråper så falt ned på jorda. And his sweat became like big drops of blood falling to the ground. Og forskere sier det at når det ekstreme påkjenninger, and scientists they say when you have great struggle, så kan ta skje med andre mennesker også. And this can actually happen to people. Så her ser du hva kamp Jesus hadde rett før korset. So we see the struggles he had right before the cross. Og vi har hørt hva Jesus måtte igjennom. And we heard the things that Jesus had to go through. Men jeg vil bare fortelle dere, brødre og søstre. But I want to tell you, my brothers and sisters. At det var ikke først og fremst det fysiske lidelsen. It was not the physical suffering. Han var redd. He was afraid of. Det var ikke først og fremst at han var trykt tornekronen på hodet hans. It was not the crown of thorns he was afraid of. Det var ikke først og fremst det piskinga fra ryggen hans på ryggen. And not the whip. Det var ikke først og fremst slaga. And not the hitting with the stick. Håna. Og alt av der. And all those things. Men du skjønner det at det for han hadde angst. The reason he had anxieties. Det var første gången att hans far skulle vända sig bort. Because it was the first time his father would turn away from him. Han har levt så länge med sin far I himlen. Lived so close to his father in heaven. I evigheter för. And even in eternities before. Han kom på jorda. Before he came to the earth. Och han hade det så hårt där. And he had such a hard time for there. För han visste att nu skulle faras vända han ryggen. Because he knew now his father would turn his back to him. Og så skulle han komme imot den. And then he would come towards him. Som dommer. Like a judge.
Det var den angsten han hadde. That was the anxiety. Han hadde opplevd før og borte avskilt fra sin far. Because he had never before been separated from his father. At en engel måtte komme for å styrke ham. An angel had to come to strengthen him. For han tenkte på far sin. He thought about his father. Han tenkte at han kjente far hans. He felt that his father. Han kjente nærværet av en annen som kom. And he felt the presence of someone else coming. At far hans var dommeren. And his father was the judge. Han skulle dømme sønnen sin. He will be judge his own son. Han som aldri gjort en eneste feil. He who had never done anything wrong. Og Jesus, han kjempet jo så hardt. And Jesus, he was fighting so hard. Og vi vet at det var jo så hardt. We know that it was so hard. At han begynte å be til sin far. That he started to pray to his father. Finns det andre måter å gjøre det på? And said, is there any other way? Han ville ikke, altså han ville sone for menneskene. And he wanted to take the han punishment. Han var villig til det, men han spør, var det noen andre måter å gjøre det på? He was willing to do it, but he still ikke på grunn av piskeslagen. Is there any other way? Men han kjente smaken av dommeren. That he could feel the taste of the judge. At han skulle bli dømt. That he would han be judged. Han som alltid vore ren. He who has always alltid been clean. Alltid vore fullkommen. Always perfect. Aldri gjort feil. Never done wrong. Da må det være hardt når Jesus begynner å stille sånne spørsmål. And then it must be really hard when Jesus start to ask these questions. Det var ikke bare med det fysiske smerte å gjøre. Not just because of the physical pain. Men han kjente smaken av avskillelse. The taste of separation. Ifra faderen. From his father. Og jeg helt sikker på det at om den samtalen der. And I'm sure that conversation. Så tror jeg at hele himmelen stod stille. I think that whole heaven was standing still. Jeg tror englene lyttet til. Even the angels were listening. Og dem som var i himmelen. And those who were in heaven. Kanskje de gamle testamentene, jeg vet ikke. Maybe those from the Old Testament. Men i hvert fall så er jeg sikker på at hele himmelen stod stille. And I'm sure whole heaven was standing still. Da sønnen. When the son och fadern snackar om and the father were talking människans avgörelse about the decision about the human om evig himmelen and about the eternal heaven eller evig fortapelse and the eternal judgment och det var en för en samtale it must have been quite a conversation men Jesus han kände på sig but Jesus he felt nej det är ingen annan väg that there is no other way så ändå en gång So, du vet at når vi bestemmer oss for ting, så gjør vi det mange ganger, sant ja? Because you know when we decide something, we do it many times. Vanskelige ting vi skal gjøre. Especially hard things. Og så det var bare på grunn av den samtalen. So because of this conversation, så var det ikke noe mer tvil. There was no more doubt. Men det var mer bestemt. But it was decided. Og når Jesus var ferdig der i Getsemane og reiste seg opp. And when he was then finished in Getsemane and he stood up. Og han oppdaget at disiplene ville ikke, var ikke med en time og bare en gang. And they noticed that the disciples couldn't even stay awake for an hour. Jeg vil si det at Getsemane. I will say that in Getsemane. For meg så er det en del av Golgata. For me that was a part of Golgata. Den del av korset. A part of the cross. Den del av forsoningen for meg. A part of the reunion. Det en del av seieren. It's a part of the victory. For når bønnekampen var vunnet. Because when the prayer battle was won. Da er seieren der. Then the victory was there. Når du vinner kampen i bønn. When you win the battle in prayer. Så er seieren vunnet før bønnesvaret kommer. Then the victory has already been won before the answer comes. Sånn var det med Jesus også. It was the same for Jesus. Jeg tror det at I believe that. Jeg ser det som at når Jesus gikk ifra Getsemane. When Jesus left Getsemane. Da kjente nok allerede seieren. Then he could already feel the victory. Han kjente smaken på seieren. He could taste the victory. Og det var det han væpnet seg med. And he was. Når han gikk mot Golgata. He was preparing himself with this. Det var seieren for menneskene. Victory for people. Han hadde de våpnene å væpne seg med. He had these weapons to prepare himself. Han kjente på seieren. Han hadde bestemt seg. He had already decided. Når han gikk ifra Getsemane. When he left Getsemane. Da hadde Jesus allerede vunnet. He had already won. Han hadde allerede seieren. Already victory. Nå skulle han ikke vike seg en millimeter. And he wouldn't move an inch. Halleluja. Og det fantastiske det Jesus gjorde for oss. What Jesus did for us was incredible. Vi skal lese et fantastisk vers også i Kolosserne. We can also read about it in. Som også har med korsets område å gjøre. And it also has to do with the areas of the cross. Og det er noe kanskje en av de sterkeste ordene vi har. These are some of the most powerful words we have.
Kolosserne kapitel 2. Og egentlig vers 14 og 15. Men vi skal ta i vers 12. Da dere ble begravet med han I dåpen, og I den ble dere oppreist med han. Ved troen på hans verk. Han som oppreiste ham fra de døde. Ser du bildet på dåpen? Oppreiste han fra de døde. Og dere som var døde I deres overtredelse. Altså vi var døde, selv om vi levde. Vår ånd var død. Og vår uomskårede kjøtt. Altså vi hadde ikke en gammel pakt. Vi hedninger. Han har gjort levende. Har han gjort levende sammen med han. Han har tilgitt dere alle overtredelsene. Amen. Der har du da korset. Du var klar over at selv om vi ikke alltid så fort sterkt, så du var klar over at du har et gjeldfritt liv til Gud. Du kan leve gjeldfritt til han. På grunn av det han har gjort. We don't have any debt towards him because he paid us free. Når du har samfunn med han, when you have relation with him, så har du samfunn med han gjennom korset. Then you have relation with him through the cross. Og korset taler om gjeldfrihet. And the cross speaks about being without debt. Korset taler om gjeldsanering. Halleluja. Slik at du og han kan sammen få leve. So that you and him together can live. For å leve uten at noe imellom. And live without anything being between. Halleluja. Because of the cross. Og når vi synder. And when we sin. Ikke når står det. Hvis vi synder står det. And it says if we sin. Da har vi en talsmann. Then we have someone who speaks for us. Da har vi Jesu blod. Then we have the blood. Som renser oss. Slik at vi har et gjeldfritt forhold til vår Herre. So we have a relationship without debt. Vi har gjeldfritt forhold til vår far. To our Lord, to our Father. Så når vi kommer inn for vår Fader. So when we come to our Father. Så ikke skyldfølelse. Then we have no guilt. Men takknemlighetsfølelse. But just appreciation. Halleluja. Det eneste gjelda vi har. The only debt we have. Det evige takknemlighetsgjeld. Is eternal appreciation. Halleluja. Og det viktige at vi fylt opp av den. And we must be filled with this. Og har jo åpenbaring om Golgata. And we have a revelation about Golgata. Da har vi vært mindre sur. Vi har jo vært mindre sur og sint. Then we would have been less angry. Og da har vi glede oss mer. But then we also would be happier. Han står det I vers 14. Han slettet håndskriften. He deleted the handwriting. I grunnteksten så står det gjeldsbrevet. It's around the Han slettet gjeldsbrevet. He erased it. Så hvis du tror at kristen det liksom handler først og fremst om å ta seg sammen. So if you think being Christian means to pull yourself together. Så det helt motsatte. It's actually the opposite. Kristenlivet handler om å ramle sammen. The Christian life is about falling apart. Ramle sammen I hans verk. Fall apart in his Og la doing. Og han få reise deg opp. And let him lift la you up. La han få bygge deg opp. Let him build you. For så lenge du vil hjelpe deg selv. As long as you go in your own power. Så kan ikke han gjøre noe. Then he cannot do anything. Hvis du gjør det selv. If you do it yourself. Hva det som får ære da? Who will then have the honor? Hvis han får gjøre det. Hva det som får ære da? And if he does it. Who will then have the honor? Det han som får ære I ditt liv. He will have the han honor. Han får ære. All the honor. Halleluja. Halleluja. Han utslettet gjeldsbrevet som var skrevet imot oss med bud. He destroyed the letter of debt that were against us. Det som vittnet imot oss. This thing who is testimony against us. Imot oss hele tiden. Who witnessed against us. Men du vet, du har ikke det lenger nå. But you no longer have this. Når du kommer, går, skal inn og be. When you start to pray. Så har ikke du noe imot det sånne ting lenger. There is no such things against you. Du kan komme med ren samvittighet. You can come with a clean conscience. Med rensa Jesu blod. Cleaned in his blood. Det nesten onde nå, så vi prøver å hindre det for å komme fram. Only the evil one wants to stop you. For faderen. Men ellers så det et blodstengt, bloddekt vei. But this is a road covered in blood. Vers 15. Eller, og han tok det bort ved at han naglet det til korset. And he took this away by being nailed to the cross. Knyttet til korset, vet du. Han avvæpnet myndighetene og maktene. He took away the power of the superpowers of the world. Og vanæret dem offentlig. And he mocked them in the public. Da han triumferte over dem. When he triumphed over them. Oi, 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 på korset. On the cross. Åh, for en
triumf. What a great victory. Halleluja. Jeg håper det at du bærer den triumfen. I hope you carry this triumph with you. Med glede. With joy. Og hva våpen det den onde hadde? But what kind of weapon did the evil one have? Det var jo akkurat synda. It was the sin. Det var overtredelsen. The transgressions. For gjennom overtredelsen. Because through transgression. Så måtte Fadern trekke seg tilbake. The father had to walk away. Du vet at syndefallet skjedde. The fall it happened. Først så var djevelen kastet ut av himmelen. After the devil was thrown out of heaven. Han var jo Lucifer. He was Lucifer. Og han hevdes opp I stolthet. And he raised himself up in pride. Men det bare den ydmyke som får nåde. But only the humble will have grace. Amen. Så han var kastet ut av himmelen. So he was thrown out of heaven. Så han var falt. Han var førsting som falt. He was the first to han fall. Han var allerede da knyttet til evig avskillelse. He was always connected to the separation. Han var knyttet til evig fortapelse. Always of doom. Når du tenker på fortapelsen. When you think about damnation. Skal du ikke tenke på en plass for mennesker. Don't think about a place for people. Fortapelsen var en plass laget for djevelen. The place of damnation was made for the devil. Slik at nå, for også visste han det. And he knew. Han visste det at han hatet jo Gud, vet du. Because the devil, he hated God. Og han ble jo knyttet til evig avskillelse. And he was forever separated. Før menneskene. Even before the humans. Og kanskje også, det var sikkert før også mennesket var skapt. Even before humans were made, probably. Men så ble mennesket skapt. But then humans were made. Og djevelen hadde tatt bolig rundt I himmelrommet som vi leser om I Efesene. And the devil has taken the heavens, as it is written. Og han hele tiden, så han levde og tenkte på. And he has always been thinking. At kalassen han skal hevne seg på Gud. How he could get revenge on God. For han hevngjerrig, han onde. Because he is filled with revenge. Han var jo sparsket ut av himmelen. He was kicked out of heaven. Og så ble jo mennesket skapt. And then humans were made. Og han skjønte ganske fort and then he understand quickly at det Gud elsker mest what God loves the most I menneskene is the humans. Det står at det ypperste han har skapt. He says the greatest he has ever created. Og han må elske dem enormt. And he loves them so much. Når du ser på Golgata. When you see Golgata. Når du ser på korset. You see the cross. For det står jo for så høyt. It says for so high. Har Gud elsket verden menneskene. Has God loved the humans. Og den onde kunne ikke ta. And the evil one could not take. Han kunne ikke ta Gud direkte. He could not take God himself. Den onde har ikke sjans imot Gud. The evil one didn't stand a chance Hvis against God. Hvis du tror at kanskje at den onde nesten opp mot Gud. If you think that the evil one is almost measured up to God. Ja, da tar du fullstendig feil. Then you are so wrong. Han en små gutten I forhold til. He's just a small child in comparison. Han nesten ikke noe I sammenligning med han. He's nothing compared to him. Så han visste det at han kan aldri hevne seg direkte på Gud. So he can never take God himself. Men han kan finne det han elsker mest. But he can take the thing he loves the most. Og så kan han angripe dem. And attack that. Han I paradis der, så angrep han Adam og Eva. When he was in the garden, he attacked Adam and Eve. For han visste det, hør godt dette. Because han visste det. Hvis han fikk mennesker til å falle. Because he knew if he could have people to fall. For Jesus, Gud var jo til stede. Because God, he was there. Han var nær. He was close. Åh, hva godt han hadde det I paradis der. And they have a very good time in the garden. Men han visste, hvis han fikk mennesker til å falle. But he knew if he could make the people fall. Så måtte Gud trekkes unna. God had to walk away. For han tvers igjennom hellig. Because he is pure and holy. Han hadde ikke noe Golgata. He didn't have a Golgata in him. Derfor så forstår du det at Golgata var ikke bare for menneskene. So we see Golgata was not just for the humans. Golgata var kanskje først og fremst for Gud. But first and foremost for God himself. For da kunne han komme nærme dem han elsket igjen. Because then he could come close to the people he loved again. Så kunne han begynne å være nærme dem som levde I synd. And he could live close to those in sin. Slik som du gjorde. Like we did. Og kalle det til frelse. And call them to salvation. Ingen kan komme til Gud uten at han drar. Because no one can come to God without salvation. Så alt der visste jo den onde. And the evil one he knew. Og det veldig viktig å forstå at Golgata kanskje først og fremst for Guds skyld. So it's important to remember that Golgata is just first and foremost for God. Fallet måtte Gud trekkes unna. Because in the fall God had to walk away. De menneskene som han har skapt for å leve nær. And the humans he made so he can be close to them. Så det at Golgata So Golgata kom.
It came. Det var fordi at han elsket dem. Because he loved og at them. Han ville komme til dem igjen. He wanted to come back to them igjen. And set them free again. Og når mennesker falt, and when the humans fall, så falt ikke de direkte til evig avskillelse. They didn't fall into eternal separation. Men de falt inn I Satans grep. But they fall into the grip of Satan. Og dermed så kom de I avskillelsen. So they came into the separation. De kom I den avskillelsen så allerede den onde hadde. They were separated just like the evil one. Så de går fortapt indirekte gjennom den onde. So they went into damnation like the evil one. Han var knyttet til evig fortapelse gjennom fallet. Because the devil was connected to eternal separation through the fall. Du kan aldri si at menneske ble skapt til fortapelse. Humans were not made to be into damnation. Det var den onde. Only the evil one. Men gjennom at de overgav seg til den onde, så ble de knyttet til Satan. But when they surrendered to the evil one, they were connected to him. Til evig fortapelse. And he was connected to eternal damnation. Det det som sannheten. That is the truth. Det ikke slik at Jesus plutselig så finner på at han skal kaste noen til fortapelsen. And Jesus doesn't think he should throw someone to damnation. Det må du forstå. Det ikke sånn Gud vi har. That is not the way Men the God is. Men man valgte å bli knyttet til den onde. Sånne regler, sånne lovene. We were chose to be connected to the evil one. Og når den onde and when the evil one falt så fell og mennesket falt and the humans fell. Derfor så sier Jesus, vi kan godt bruke skriftstedet på ta. Derfor så sier Jesus, so Jesus he said about dere, this. Dere har djevelen som far, sa han. You have Satan as father. Han sa ikke det bare for å skremme dem. He didn't just say this to scare them. Men det var en fakta. It was the truth. Det var sannheten. It was true. Det var falt, det knyttet dem til den onde. The fall connected us to the evil one. Og så sa han at, sa Gud det. And then God said, og Jesus, and Jesus said, at jeg ikke Guden her I verden. Jeg ikke Gud I verden. I am not God in this world. Satan denne verdens Gud. Satan is the God of this world. Men I himmelens Guden. But God in heaven. Men jeg kommer til jorda. When he comes to the earth. For å reise opp en gjenopprettelse. So we can have a restoration. Halleluja. Og det det som foregår her. And that is what happens here. Så den onde han avvæpnet. The evil one he. Nei, Gud avvæpnet Satan. God he disarmed Satan på korset, on the cross. Da tog han ifrå den onde. He took from him det våpenet han hadde, the weapon he had. Synda. Sin. Slik at Gud kunne komme til det menneske han elsket. So God could be reunited with the people he loved. Gjennom korset. Through the cross. Ser du det at korset for Guds skyld? So you see now the cross is for God's sake. Ingen menneske har ville komme til korset. Because no humans would come to the cross. Hvis ikke først Gud var der. If not God has come first. Forsoningen har vært helt fruktløs. The union would have been without fruit. Hvis vi har kommet og sett det samme som de gjorde rundt om korset. We would have seen the same things that ja, the people did. Ja, Jesus var straffet for sin egen del. He was just punished for his own sake, we would have said. Det? Halleluja. Så, vi skal ta et bibelvers til, og det står I Kolosserne 1. På andre siden også her. Og vers 13. Skal bare være snart nå. Det her forferdelig viktig. This is very important. Kolosserne 1:13. Han den som fridde oss ut av mørkets makt og satte oss over I sitt elskede sønnrike. Ser du det at frelse, det er ikke noe fint liksom. Frelse er ikke slik at ja, nå skal vi skifte ganser her og ha på det noe finere klær og så videre. Det ikke sånn det snakker om. See, salvation is not about looking at du får andre meninger. Or have different opinions. Frelse er ikke sånn. That is not how it frelse is. En direkte befrielse fra den onde. But it is a pure freedom from the evil one. Du føler det heller ikke. If you feel it or not. Så det en befrielse. It is a freedom. Halleluja. Og vi har noe å glede oss over også. We have something to look forward Spiller to. Du, Eliane? Halleluja. Åh, du verden. Takk. Så frelse. So salvation. Är mycket kraftigare. It's more powerful. Den måste gå mycket djupare. It will and it goes much deeper. Än att du får liksom en annan hobby. Then you're getting a different hobby. Du får andra meningar liksom. And different opinions. Och nu som säger. And when some people say. Det är inte något skillnad på oss och nabon vår. There is no difference between me and my neighbor. Har du hört mer ubibelsk? But have you heard something less biblical? Han som är frälst, han är ju befridd. He who is saved, he is free. Ikke frelst, han ikke blitt fridd fra det onde lenge ennå. But he who is not saved is not free. Han har faderen som Gud. He has samme hva snill han
And here Satan is his god, no matter how nice he is. Mannen, er snillere enn han som befridd. Even if he means that he is nicer than the one who is saved. Likevel. And yet. Så det som dag og natt. It's like day and night. For du har tatt imot befrielsen. Because you have received freedom. Du har vært befridd. You are free. Det den evige forskjellen. That's the eternal difference. Så det handler ikke først og fremst om å være så snill. So it's not just about being nice. Men om å bli befridd. But about being free. Og det har vi gjort når vi har tatt imot Jesus. And we are free when we accept Jesus. Halleluja. Let us now stand.